sammen, og hjertelig velkommen tilbake. Skal du være på min kanal? Jeg heter det Therese Søren, hvis du ikke har sett meg fra før. Du må gjerne trykke på subscribe-knappen for å bli en del av the family. Så må du gjerne trykke på bjella for å få med deg alle mine fremtidige videoer. Du vil ikke gå glipp av noe som helst. På like hvis du liker videoen. Ikke glem det. Gjerne legge en kommentar om. Til poenget mitt, i dag skal jeg gjøre en back to school video. Jeg skal gjøre litt sånn how to get motivation. Hvordan gleder jeg seg til skolen, ikke til en video sånn skolerett. Hva jeg pleier å gjøre før skolestart, og måtte... Nei, basic shit, ok? Jeg skal da starte denne videoen her med en haul, og det er for Jenka, fordi er det noe å si med motivasjon, så er det nye klær til skolen, og... Jeg har blitt sykt opptatt av klær i siste, altså jeg var ikke så opptatt av dette. Jeg har alltid vært opptatt av klær, ok? Bare, ja, vi bare har det ut av vannet, ja. Jeg er veldig opptatt av de siste, jeg har blitt veldig sånn... Jeg vet ikke hvordan jeg setter, jeg må ha litt fine klipp med en gang. Og så klipp panneløg, fordi noe annet som gir meg mye motivasjon er å gjøre forandring. Og herregud, det er bare å vokse ut igjen. Det er ikke krise om at jeg ikke hadde kledd det, men jeg synes jeg kledde det, så. Jeg skal gjøre hudpleierutinen min før skolestart, og det skal jeg vise dere. Og jeg skal fikse brynene mine. Gjøre rommet helt clean, og vi er klar på en måte til å... Jeg vet ikke, jeg begynner på skolen. På en måte, alt skal bare være picture perfect, og jeg skal være ready. Og dette her har jeg lyst til å ta dere med på. Jeg så Irene Akbar, dere må gjerne legge den opp på Snap, for hun synes hun er veldig kjekt å følge med på Snapchat hennes. Hun er en vlogger på Snapchat, hun har også en YouTube-kanal hun gjorde. Og hun her skulle gjøre det på neste Snapchat, og da fikk jeg en liten idé av at jeg kunne lage en video om det. Så jeg fikk litt inspirasjon av henne til det, og jeg synes jeg på en måte skal gi crediten til henne, siden det var hun jeg tok det av. Men, jeg tenker bare kan hoppe rett i gang videoen, så håper jeg virkelig at dere liker det med. Og dere må gjerne gjøre de samme tingene med meg. Det kan være godt at mange av dere allerede begynner på skolen, fordi jeg begynner litt senere enn hva andre gjør. Så jeg tenker bare å bare rette igjen videoen. Og så har jeg hatt pendlerbussen. Den er så ting på gang, bare ikke ned på dekket. Her er det. Og et par sko. Nå har jeg egentlig lyst til det, fordi... Litt sånn ut. Jeg har rabattkodet Thereses 15, som er bokstavet, I guess. Men det ser sånn ut, dritfinne. Jeg glemmer sykt mye til å bruke de. Jeg vil ha en fresh sko til det. Nei, videregående ungdomsko, faktisk. Jeg skal sånn spare på handlingen til, så jeg kan ha sånn der spray. Det ser jo helt lav ut. Sånn side hair. Men det er jo etter det gror sånn hjerte. Det er en kappa jakka. Den er bare hvit og svart. Jeg har blitt veldig dilla på hvit svart siste del i år. Det er hettegenser, fordi faen, den har hettegenser her. Den er fra LS. LS, jeg vet ikke om du sier det. Den er kort jakka, og så har han sånn streker på den. Der står det LS, så igjen. Det er et par bukser fra dere denim i modellen Lexi. De er bare helt svarte. Jeg har, som sagt, dette er min første bukser, så er jeg helt svart og uten håller. Jeg har bare svarte bukser på noe. Det er ikke sånn hjerte her, for jeg synes det er ganske kul. Den ser sånn ut. Dette er også fra Junker. XXXV. Sånn yellow. Det ser ut som en dommer. Det ser ut som en dommer, direkt. Den siste tingen er en... Folkens, og nå er jeg tilbake. Jeg tenkte å på en måte vise dere en av tingene, fordi jeg har nettopp vært ute og shoppet med Jeanette. Her er spiralen min, så jeg skal ta på dere. Nå skal jeg vise dere hva jeg har kjøpt, fordi jeg har kjøpt de nye ting. Og hva gir ikke dere mer motivasjon enn nye skoleting? Jeg blir litt sånn, når jeg gjør det, for jeg synes
jeg synes det er skikkelig kjekt med nye ting. Og jeg er ikke så organisert av meg, men jeg synes det er kjekt på en måte kjøpe nye ting, egentlig. Jeg synes egentlig det er veldig kjekt å kjøpe nye ting. Morgenkopper er dritfin. Men den. Ja, jeg har ikke kjøpt så sykt mye, fordi jeg vil heller vente til skolen begynner, så jeg kan se hva jeg trenger. Jeg føler ikke jeg trenger så sykt mye, egentlig, for jeg har Mac-en min. Men det jeg kjøpte var en mattebok, fordi jeg vil fortsatt skrive bøker, så jeg kjøpte den. Han ble litt gammel, synes den var litt kul. Og så skal jeg ha en sånn stor bok til alle fagene i, så bare skriver jeg de forskjellige fagene jeg trenger, fordi mennene mine er de som går på videregående, så jeg tenkte så mye skrive bøker, så tenkte jeg vel kjøpe en stor en, og måtte gjøre den fresh. Og så kan jeg heller bruke denne til å ha alle fagene i, så skriver jeg det fagene jeg trenger i denne boken, for denne var jævlig tjokk, så vi klarer oss med denne boken der, tenker jeg. Og denne koster 99, og denne her koster 15 kroner, den gråe. Og så neste jeg har kjøpt, jeg har ikke kjøpt så mye som min sekk, men jeg har kjøpt to blyanter, og it's pink. Så jeg har kjøpt bare to blyanter, fordi det er greit å ha. Og så kjøpte jeg en lås, det er 150 kroner for faen. 150 kroner for eksempel hengelås. For jeg vet ikke om jeg trenger å ha hengelås, men jeg tror vi gjør det. Samme det, jeg kjøpte den nå. Da var det. Og så kjøpte jeg en visk, og en blanko, og en kulpen. Men det tror jeg ikke trenger. Og så må jeg til etterveksten min, fordi dere ser jeg har litt ettervekst. Men så kan jeg ikke gå til frisøren, for å ta litt av det. Jeg kan betale 1000 kroner for å ta 2 cm med hår. Det kan jeg like godt bare gjøre selv med en boks fra hår, liksom. Så lett som det, men i dag skal jeg ta hårkur. Fordi hvis jeg skal ta ferdig hår med, så tar jeg en hårkur. Fordi det blir sikkert knurrt tørt, selv om jeg ikke bleker det, men jeg føler det rundt blir tørt. Så jeg skal nå gjøre det. Vil dere ha en liten storytime? I dag tidlig så skulle jeg vlogge, og så mistet jeg kamerabacken, og så klikket det helt og bare drrrr. Og så gikk jeg til fotobutikken, eller først prøvde jeg å fikse det selv, men det fikk jeg ikke se. Så jeg bare, jeg kan ikke se på kameraet mitt liksom, det er helt fucka. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, og kan ikke fikse det, eller må jeg sende det inn. Og så sa han at jeg må garantert sende det til Canon. Det vil bli liksom 3-4 tusen rundt det. Og så jeg bare, bitch, what? Jeg bare, ikke kan happen, ok? Det skjer ikke, jeg betaler ikke så mye penger, jeg kan kjøpe nytt deg da, i stedet for. Og så kom jeg hjem og så til pappa at dette hadde skjedd, og så han bare, kan prøve å fikse det. Jeg bare, ja, prøv å fikse det, fordi det blir sikkert mye å tenke hva det er nå. Så prøvde jeg bare å fikse det. Pappa, jeg fikset det på 2 sekunder, folkens. Og de skulle ha 3-4 tusen. Jeg bare, det er så dritt, fordi du sender sånne ting ut, uansett sånn om det er en Mac eller om det er et kabel, så skal de alltid gjøre det som er enklest og dyrest for deg, sånn at du må betale mest penger. Ok, nå er det på tide å freshe meg litt opp før skolen starter, så jeg har litt lyst til å gå med. Altså, egentlig, jeg bryr meg ikke, altså, helt ærlig. Jeg kunne ikke gitt meg for han, egentlig. Men jeg har litt lyst til å gå med den etterveksten der. Jeg elsker jo hvordan hårfargen min er og hvordan håret mitt er nå, men jeg har litt lyst til å ha den lille etterveksten der, fordi når meg så er så blond, jeg er veldig, veldig blond naturlig. Så ser det veldig, veldig feil ut når jeg har ettervekst, fordi det ser som om jeg begynner for godt her, og det har jeg ikke så sykt lyst på, kjenner jeg. Nå her, om det er rett farge og whatever, det vet jeg ikke, men Jeanette målte den i butikken, og det så ganske greit ut. Håper de har rett farge her. Den så jævlig lav ut, føler jeg. Jeg har ikke lyst til å bruke alle fargene, alt som er oppe i fargen, fordi det er veldig, veldig mye farge, og jeg har ikke så mye jeg skal ta. Og jeg føler jeg heller kan spare litt senere. Ja, dere skjønner ikke helt frem til sånt. Den hårkur jeg har, så er litt gammelig. Jeg bare renser den, og så begynner den etterpå. Don og skylder denne her. Nå skal jeg finne hva jeg skal gjøre. Hårfarge jeg skal ut, og så blir frisør. Hårene. Jeg vil liksom ikke blande alt sånn som jeg sa, fordi jeg vil spare litt. Det var genialt om jeg kan bruke denne. Så nå skal jeg bare ha det her. Og bare tenke at fuck, 15 på all fargen. Billig for å se det. Og tok ikke av meg sminken. Så er det med da. Da ser du denne frøken her nå. Jeg har tatt sånn cirka i hele hodebollen. Jeg har ikke tatt i liksom i endene mine, for jeg skal jo ikke ha på her. Nå skal jeg gro håret mitt langt. Men jeg satt etter veksten min nå. Så... Nå er jeg til
tillegg til at hår kurerer både Olav. Nei, jeg har ikke Olav Lexi akkurat i dag. Men jeg blander en egen hårkurer med hårkurer min, som jeg bruker ofte liksom. Og så blander jeg litt Olav Lexi oppi, så jeg har liksom en blanding. Jeg pleier alltid bare begge. Ok, jeg finner ikke den kolekremen som jeg egentlig pleier å bruke. Så får jeg bare bruke Depend sin jeg har på vippen min enda. Og litt sminke har satt alt opp enda, fordi de sier noen gang å farge inn hårkurer. Hei hei, chicas. Nå skal jeg farge brynene mine. Fordi I need fresh brows for school. Ok, Therese leker frisør, del 2. Jeg tar dette aktiveringsgel-greiene på brynene mine. Oi, nå blir jeg svart! Nå ser jeg helt cray-cray ut på det brynet der, faen. Og da trenger jeg ikke sads eller bryn heller, da. Og gud, vet du hva? Hater jeg brynene mine, det er så kaos, synes jeg. What have I done? Det ble faktisk ganske fint. Det satt seg ikke på huden. Det satt seg ikke på huden, folkens. Depend sin øynbryns... Denne her har jeg brukt på brynene mine. Og jeg synes det blir nesten bra. Nå ser jeg helt knall ut da, fordi at jeg har vått hår og... nyfarget hår og jeg har nyfarget bryn og... Jeg gidder ikke å vippe mine, fordi i september så skal jeg ta vippe-extension og alt sånt, så det er så... Det gidder jeg ikke. Jeg napper brynene mine med en pinsett. Jeg pleier jo egentlig å... Jo, jeg pleier jo egentlig å vokse dem, men jeg har så lite hår nå at jeg kommer ikke til å klare å få vokse dem med voks, så da må jeg bruke pinsett, så det er det jeg skal gjøre nå, og bare napper brynene mine, sånn jeg klinger og klarer til skolen. Ok, nå sitter jeg på badet, og jeg er helt ferdig med brynene mine nå. De er ferdig nappet, altså, når det er så delig. Det skjeve leggene mine, jeg bruker bare en dampbarberhevelse jeg kjøper normal, og Cosmica sin faktisk krem. Hver dag så bruker jeg denne her Tea Tree Squeezy Clean Scrub. Den bruker jeg hver dag, morgen og kveld, så jeg prøver å huske på. Hvis jeg vil ha litt mer dyp skrubb, og en litt mer maskete, så måtte jeg rense litt mer, så bruker jeg denne her. Den er syk, og jeg elsker Tea Tree Serum til The Body Shop. Anbefaler jeg, den beste fukteskremen jeg vet om er denne her. Den bruker jeg som en bare vanlig fukteskrem, men det er jo egentlig en drink of mask, sånn der nattmaske. Den er syk, altså. Hvis du vil ha en god nattmaske, så må du prøve denne her fra Origins. It's the best, og så bruker jeg en Foreo. Jeg har en mørk også, denne her. Thank you, so you're pro-whitening, og så synes jeg skal ta i snart. Forskjellige masker i dag. Jeg vurderer å bruke disse maskene her. Jeg bruker denne fra Origins, den er fra Poror, og denne her fra Blackheads. Jeg tar denne nasen fra AK, så bruker denne her med øynene her, og pannen, den Blackheads-masken. Men jeg var jo fersk i ansiktet mitt, og jeg tror jeg skal bruke den vanlige rensen i dag. Fordi jeg har ikke liksom... Jeg brukte den der skrubben i går, tror jeg. Og jeg var veldig opps på huden min. Fordi du vet aldri om du får tilbake perl, og jeg vil ha en bra hud, og... nøkkelen... Oi, det er veldig irriterende. Nøkkelen til å få en fin sminke og alt det der, er jo først og fremst huden min. Er ikke huden min bra, og gjerne tørr, og ikke eksfoliert, og lalala, så vil du få cake i sminke, og det vil ikke legge seg fint, og alt det der. Det var denne blackheadsmasken. Den gjør seg jo fuktig sånn her. Clear pores. Åja, jeg ser jo porer her, og så går det best ut. Sånn gjør jeg. Så klipp forskjellig. Jeg vet ikke om den grå eller hjelper der nede en gang. Men jeg skal ta pro-whitening, fordi jeg tenkte jeg skal se på YouTube sånn som det er mens jeg har fuktesmasker på, eller disse maskene på, så tenkte jeg kunne ta tannblekingen min på. Jeg skal bare ta gel i disse gummigreiene, og så tar jeg så mye av, og spiser tennene mine med aktiveringssprayen, og så... og så tar jeg på disse gelene igjen. Nå bare sprayer jeg. Det er sykt mye gel i disse sprøytene, og disse sprøytene er ikke dyre. Du må først kjøpe settet, og så kjøper du nye sprøyter og mer som ditt på. Og det er veldig lett å forme gelen. Tennene mine, tannkorten min, og aktiveringsgelen. Ta det. Tennene mine i 60 sekunder. Og så etterpå så spytter jeg dette her ut, vasker ikke munnen, putter det gelene på igjen, strapper disse. Nå har jeg dette på det. Ta det fra sånn. Da er vi rydda, og... Nei, arbe. Musikk
Nei, så nå har jeg nettopp ryddet dette rommet, ryddet gulvet egentlig. Fordi jeg har litt sånn ting oppe på skuffen der, men det er ting som jeg ikke vet hvor jeg skal ha, på en måte. Så jeg må få på en måte ikke flytte det heller. Og jeg må bare si at jeg håper alle som gledes i skolen. Dere som allerede har begynt på skolen. Jeg tenker mest på dere som skal begynne på grunnskolen da. Håper dere har hatt en bra fysisk skole, og at dere koser dere, og dere synes det var kjekt å se venner igjen nå. Så det er kjekt å begynne på skolen igjen etter en lang, lang ferie. Jeg håper selvfølgelig dere har hatt en bra ferie, og ikke min. Og jeg håper alle har koset seg, at jeg får gjort masse gøy, og jeg har hatt en så bra sommer, så kommer det en sommer igjen om et år, og blir kanskje bedre da. Men uansett, jeg håper dere har fått denne videoen til nytte. Jeg synes det var gøy å se på hva jeg har gjort de siste dagene, og når jeg fikk over med etter selv, og pleier denne, og hva jeg gjør, og hypleirutinen min. Jeg føler det er ting som jeg ikke har inkludert på kanalen før. Denne kortet mitt gikk selvfølgelig fullt, men jeg har ikke følt at det har vært en ting som er så interessant, og på en måte en ting som ikke er nok underholdende til å lage en 5-minutters video maks. Det har vært greit å inkludere deg i denne videoen her, så bør jeg klikke den, og gjerne en tommel opp, gjerne subscribe, og bli en del av familien. Det vil du ikke glippe av. Jeg kommer med masse kul content videre, og jeg har skikkelig satsa på YouTube dette året, som jeg har sagt, men jeg vet ikke hvordan det blir med skole, sånn, så det er det jeg må måtte se, fordi jeg tar ekstremt mye tid å filme YouTube-videoer. Altså, folk sier det er piece of cake. Ja, det er piece of cake, når du kan det og får det til. Det tar mye tid å sette seg ned, og du må kanskje avlyse planer, og du må prioritere det, fordi du kan kanskje ikke være med venner den dagen som du egentlig hadde tenkt det, og bla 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 bla. Og så snakkes vi i neste video, håper jeg. Husk at jeg er veldig, veldig glad i dere, og så håper jeg at dere får en bra skolestart. Ha det!